Det som er Benjamin? Ja. Hva slags med ny leilighet? Tusen takk. For det er ikke hybel. Nei, det er leilighet. Say hi to my friend Jonas. Hello. Nice to meet you. Same to you. So how is things? De dro. Ja, de dro. Ja. Så da var det oss. Skål! Skål for tidenes mest tragiske innflytningsfest. Jeg tror du må bare være litt mer frampass, Jonas. Hvis du liker jenter, da. Ja. Hvordan går det med deg, da? Jeg savner deg.